Den retthalede grisungen kom tuslende bortover mot revehiet. Grisungen stanset utenfor inngangen til hiet, men han gikk ikke inn. I stedet satte han seg på en stubbe og hostet litt. Grisungen hostet igjen, litt høyere. Hallo? Kommer ikke legen snart? Det er en hostesyk grisunge her! Reven stakk hodet ut av hiet. God dag, god dag, sa reven. Et øyeblikk, jeg skal bare ta på meg frakken. Reven tok på seg ei lang hvit skjorte og kom ut. Jaha. Og det var altså... Hosting, sa grisungen og hostet enda en gang. Jeg har så vondt i halsen, doktor. Reven ba grisungen gape opp og si a. Sa grisungen. Uff da, sa reven. Men prøv igjen. Peip grisungen. Ikke bra, sa reven. Jeg må bruke sykemåler. Sykemåleren lignet litt på ei ødelagt sykkelpumpe. Reven plukket den opp fra ei kasse med forskjellig utstyr. Han dro håndtaket helt ut. Så pumpa ble lang og skranglete. Hold i håndtaket, du grisunge, sa reven, så skal vi se om vi får utslag. Sykemåleren var sånn at hvis den begynte å riste, så var man syk. Den ristet ikke av seg selv, så pasienten måtte hjelpe litt til. Nå kjenner jeg at måleren begynner å røre på seg, sa grisungen og begynte å riste. Sykemåleren ristet mer og mer. Oi, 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 det var en kraftig syke, sa reven. Takk! Gi meg måleren. Reven tok pumpa og studerte den nøye. Pasienten klager over vondt i halsen, sier ø. Kraftige utslag på måleren, mumlet reven. Reven pumpet noen ganger ut og inn og kikket på sykemåleren igjen. Dårlige nyheter, sa han og snudde seg mot grisungen. Det ser ut til at urken din er dårlig. Urk? Sa grisungen forskrekket. Hva er det? Har jeg dårlig urk? Reven nikket alvorlig. Spørs om den ikke må tas, sa han. Hva? Må jeg ta urken? Det er ikke så veldig vondt, sa reven. Jeg må bare finne litt utstyr. Hvor la jeg nå den tanga?